hjelpe deg med? Ja, ja, hallo. Dette er Veronica. Jeg og kjæresten kjørte nettopp utenfor en vei og landet med bilen oppå oss. Kan du huske hvor dere kjørte ut? Det gikk så fort. Jeg klarer ikke å tenke. Veronica, jeg trenger at du puster sakte inn og ut. Er det noen andre i bilen? Nei, det er bare meg og kjæresten. Kan du sjekke om han puster? Jeg rekker ikke bort. Det er så mye blod som det drypper fra hodet hans. Han sa han ikke hadde drukket noe. Veronica, det kommer til å ordne seg. Men kan du huske hvor dere kjørte ut? Benet mitt sitter fast i noe. Dere må skynde dere. Jeg begynner å lukte røyk. Men kan du huske hvor dere kjørte ut? Vi befinner oss i en tett skog. Vi kjørte av E6 og dra... Hallo? Veronica?